Han har vært utrolig, og jeg har ikke sett han spille mot Rikstopper en stund, men jeg lurer. Men han fikk jo topp 8 på Shuriken-saga. Det var jo det bare var. Sora og Rikstopper som klarte. Det var veldig imponerende. Så ja, Kisen har vel advantage, men Blacklife er jo veldig god. Han er veldig god. Han har gode wins. Og han har spilt mot en del, han har spilt en del mot Ryu. Så han vet hvordan han skal counter, han vet det for eksempel skjedde noe i sånn. Yes. Men han kan bruke ned den i hvert fall. Den er veldig god. Det er jo fordi... key dette matchupet. Han har jo sånn counter som bare fungerer mot en hit. Så. Men det man passer på da, er at hvis han approacher meg ned, altså Blacklife, så kan Ryu bare stå der og uppe til den. Ja, men hvis Ryu kaster ut noe som helst, så føler jeg at Mewtwo er ganske god på å komme inn forbi det. Hvis ikke han har lyst til å reflekte. Veldig fin fair. Nydelig fair. Og så selvfølgelig, altså Blacklife, han kan bare løpe til siden og la Ryu approache. Ja, og så kan han også velge å approache, fordi selv om han har ikke en super safe approach, han kan mixe det opp med å komme inn med Nair, og Ryu kan ikke hele tiden putte ut counteret for det. Nei, absolutt. Fordi, det begynner å bli litt impatient der. Ja. Løper, men nå begynner han å løpe vekk igjen. Ja, det er bra. Og Ryu kan ikke bare campe Mewtwo. Mewtwo er mye bedre til å bare kaste prosjektiler og unngå prosjektiler. Ja, for når Shadowballen skal gjennom... Det var veldig fin delay for å unngå Trumpen. Jeg vet ikke om det var meningen, men det var for fint. Vel, hvis han ikke hadde holdt ned når han begynte å gå på, tror jeg han ville instant crowded, så jeg tror det var meningen. Men okay, jeg er ikke helt sikker, det er lenge siden jeg har spilt Mewtwo. Jeg kan godt være. Da var det i hvert fall veldig bra av Blacklife, unngå dette. Få netten tilbake med forstavet. Han har fått to ganger på den, men han får hele tiden Sarah-spoten. Det er uheldig, ass. Men nå er jeg tilbake til... Finner å prøve å få stålgommet. Ja, det er litt vanskelig, fordi du må følge DI-en for å få den gode på meg. Fin Trump. Jeg vet det, han har gjort det mye for meg. Ja. Og det blir litt mye spennende med downtail. Og det blir jo å rekke opp på senter, altså. Ja, og Mewtwo på Tamil City dør faktisk ganske tidlig, fordi Mewtwo er light og floaty, som er en perfekte kombinasjon til å dø tidlig til Shuriken. Men så har han, hvis han blir upgraded, så har han i hvert fall større mulighet til å komme seg ut av. Det er sant, men... Så han har i hvert fall det gående til seg, men jeg har ikke visst, altså Kisen er jo kjent til meg. Åh, for det! Ja. Jeg synes det var Kisen kjent for sin straight up Shuriken, men da tenkte jeg han straight up, for han fikk... Focus Punch. Yes. Så stønner Blacklife. Det er kanskje litt smart å bare holde seg til Nair, i stedet for å gå for Dare. Han prøvde Nair der, men han fikk ikke... Jeg synes det så ut som en Downer. Nei, jeg kan ikke prøve Nair, men han fikk bare en hit. Oh. Ja, kanskje. Ja, det er i hvert fall ikke smart å gjøre på Ryu. Nei, jeg tror han fast var litt mer enn så. Yes, han går tilbake til Tom Svitt, det er ikke overraskende. Nei, det er jo en grei bane for Mewtwo, fordi han kan drepe ganske tidlig med up smash og up throw. Så jeg tar ikke for meg veldig godt til Battlefield i hvert fall. Så det er større mulighet for Ryu bare... Han får for eksempel cancele på plattformen med Shuriken, så mye lett på å gjøre det safer. Men får vi se om Blacklife klarer adapte, eller om han blir for impatient. Nå har han gjort det før, blitt for impatient. Så Blacklife med ledge stalk, så han er god for ham. Kisen bare står der og bare kikker rundt. Ja, dette game ser ganske greit ut for Blacklife foreløpig. Ja, han spiller rolig i hvert fall. Men altså, det er jo litt sånn volatile matchup, fordi begge to dør tidlig og gjør mye damage. Bra up smash! Det var bra up smash. Det er ikke mye Kisen kunne gjort for å unngå den. Nei, men han kan være at han brukte kardet litt for tidlig, for liksom, han sa at Kisen har landet ganske mye mer fokus. Yes. I hvert fall han er i den posisjonen. Kunne kanskje spart at han faktisk drept det, hvis han gikk etter. Ja. Men nå Blacklife bare fader tilbake, det er bra. Kisen bra approach med bra power shield, så han ikke blir cross-up-hat. Yes. For nesten ferien. Side-mint til Ryu, for å si. Ja, den er veldig skummel. Ja, den er det. Ja, det ser litt ut som dette gamet. Jeg synes dette her går veldig bra i Blacklife sin favør, fordi nå har han veldig mange muligheter til å drepe. Begynner med nærmest off-road-dreper også. Fikk ikke bort ifra å drepe nå. Ja. Og en trader! Det er jo herlig for Blacklife. Og får ned igjen, men han fikk feil vei. Han har fått litt tilbake, så kunne jeg fått en fairer. Yes. Der kommer han med fairer. Bra fairer. Bra spacing av Blacklife. Ja, det var veldig fint. Nå må han passe på at han ikke blir for...
knust her når Keysen kommer tilbake. Det er veldig vanskelig å holde seg under Ryu når han ikke kan ta damage. For han har veldig store hitboxer. Mm. Og hvis Blacklife ikke får en true combo, så kan Keysen bare shuriken ut av noe. Ja, men det er litt skummelt å gjøre det. Fordi, oi, kanskje ikke. Jeg trodde at Mewtwo var veldig god til å punishe med up smash. Sånn det, det må jeg vente på at det var en shuriken. Ja, han gjorde det samme mot meg. Mm. Jeg har ikke sett han messe opp inputs så ofte, men... Det minner meg litt om sjukkamp, som er ganske god på akkurat det. Ja. Snap! Han blir litt for redd for den F-smashen. Ja, det var uheldig. Men han holder seg fast inn i gamet. Han leder fortsatt. Ja, med 10%. Nei, men ser han spiller ganske patient, og det er bra. Ja. Og så kommer han seg unna. Ja, jeg liker den måten han bruker disable på der, fordi... Det ser liksom ikke ut som du har tenkt å bare hoppe sånn kort videre. Nei. Det er veldig få karakterer som kan gjøre det. Du må nesten enten double-jumpe eller ikke. Keysen bruker nesten aldri up-tilt, han bruker mer down-tilt. Ja, fordi, jeg tror det er fordi hvis han gjør down-tilt på lav prosent, kan han komboe det inn i strong down-tilt, inn i en special. Yep. Han har jo selvfølgelig up-tilt, strong up-tilt til shuriken. Ja, men kanskje han tenker på at det er staler? Jeg vet ikke helt, men nå ser det plutselig litt mørkt ut for Blacklife. Keysen han går inn veldig bra på den. Han er ikke langt fra kill-prosent, men han ikke er der nå allerede. Ja. Spesielt hvis han blir truffet av Blacklife og får litt mer rage. Ja, nå tror jeg det er 20 kill-prosent. Men da begynner Blacklife å få det tilbake. Nå ned kommer det ikke så mye. Ja, hvis han får til disable-komboen, eller nei, jeg mener stun-komboen akkurat nå. En sånn footstool-greiene. Da er det ferdig, så... Dette kan gå begge veier. Ikke takk han. Han unngår Nairon, eller Fairon, mener jeg. Bra drift av Blacklife. Han passer på at han ikke lander opp på Ryu, for det er farlig. Ja, det er veldig farlig. Derfor har Keysen prøvd seg på bait, Shuriken, men Blacklife kjenner til den. Det er vekk. Drep akkurat ikke. Ja, altså, nå begynner vi nærmere at det meste dreper fra Ryu. Det var nesten. Inn. Og det er ikke helt ferdig. Men neste stray hit dreper. Han får spiken. Fordi Blacklife har recovered veldig mye med Disable. Jep, han har recovered høyt hele tiden, og har liksom akkurat kommet seg under Ryu, så nå ser Keysen bare, skal jeg møte han i luften? Ja, det var veldig bra adaption. Mm, og Disable har ikke, eller Confusion har ikke mye priority. Nei. Fordi han kommer engang. Ja, det skal jo være litt sånn, noen sånne små feltagelser med, et veldig bra move. Så ja, da går vi tilbake til Tana City. Jeg vil vanligvis gå til en annen bane nå for å bare prøve noe nytt. Fordi denne banen har fungert ganske greit for Keysen. Fordi jeg føler ikke at Blacklife har fått så mange kills oppover. Og... Nei, han har fått... Altså, platformlayert er jo greit, men... hvor tidlig du dør og sånn, det har bare hjulpet Keysen. Jeg vet ikke at det er en F-tid, for da kunne han løpt litt mer vekk. Og... Ja, kanskje. Ja, det er nesten en F-tid etter her, men da har vi ikke plattformen til Keysen til å ramme til. Vel, Mewtwo er vel ikke så god på å lande? Han har jo Nair, men hvis du blir readet, så blir du utrett. Og det er bare 13% på Keysen. Dette er ikke bra for Blacklife akkurat nå. Ja, yeah. Men det er så klart mulig å komme tilbake. Han ligger ikke all for langt etter, siden det er Smash 4. Men det er veldig vanskelig å gjøre sånne her comebacks. Spesielt mot en karakter med veldig sterke sånne stray hits. Sånn som Ryu. Han får ikke de nedkonversjonene, for når Keysen bare slår han ut og ned hele tiden. Yeah. Så det er jo der, det er jo der. Det er kanskje spøkken. Nei, han kommer så ut. Hvis man kom til Edorch, men jeg trodde han skulle Edorch på stage, men Blacklife løfter vekk. Ja. Og nå blir det bare Blacklife løper vekk, forståelig. Løper rett inn. Ja, men han må være litt forsiktig med å la Keysen løpe vekk for mye. Fordi det er egentlig greit for Ryu å løpe vekk. Han er bare ikke god på å treffe mange projektiler, men... han trenger ikke å approach nå. Det er klart å si at hvis du flekter tilbake Hadouken, så kommer det. Det er ikke sant at Hadouken å prøve å få tak. Vel, altså, Ryu kan bare ta og shielde det da. Siden jeg tror Mewtwo har mer hitstun etter Sable. Oi, han får ikke noen av komboene her. Down throw, bra DI. De har vekt seg ikke med en hit eller noe sånt. Han har fått grabbet der, så det er kill. Dette er en skummel situasjon. Han får grabbet, men han får ikke kastet ut. Dette er en veldig skummel situasjon. Jeg tror ikke han blir godt for en annen fra. Men hvis han får grabbet den igjen for 5 løp, så tror han ikke dreper han, for han er litt stedet.
Oh, det er en skummel situasjon med lite skjold. Og han får backer igjen. Forsiktig med forsiktig med ned. Kristen har sett den på forsiktig med ned, så da møter han i luften. Ja, da må nesten Blacklight få et kill, hvis ikke så... Tror jeg han blir drept av neste backer eller fair. Absolutt. Tror ikke Kristen har noen grunn til å gå for en... Oi, ja, det var... Jeg tror den DI'en faktisk var litt feil. Det var litt question, men jeg tror ikke han var venstre som fikk opp derfor. Ja, Kristen tar det. Han er i Grand Finals. Ganske kommet. Det er ganske bra. Splatter og linjer spiller.